En blankpolert båt trenger også rene, fine tekstiler. Kalesjer, sprayhoods og puter rengjøres og beskyttes effektivt og enkelt med Jotun sine tekstilprodukter. Rist flasken før bruk. For forurensede overflater fortynnes produktet med vann i forholdet 1-3. For sterkt forurensede overflater, bruk produktet ufortynnet. For plastvinduer, fortynn produktet med vann i forholdet 1-20. Påfør direkte på overflaten og rengjør overflaten med en børste eller svamp. La den virke i 10-15 minutter og skyll med rent vann. For tekstiler med jordslag og mugg anbefales Mildew Remover. Rist boksen før bruk. For forurensede overflater fortynnes produktene med vann i forholdet 1-5. For sterkt forurensede overflater, bruk produktet ufortynnet. Rengjør overflaten med en klut eller sprøytepumpe. La den virke i 10-15 minutter. Skyll godt med rent vann. Produktet bør kun brukes på fargeekte tekstiler. For en vanntett og smussavvisende overflate, impregner tekstilen med Textile Water Shield. Det er viktig at tekstilen er helt tørr før den impregneres. Husk at sømmer og kanter med flere lag med stoff ofte trenger lengre tid for å tørke. Rist boksen før bruk. Spray et jevnt lag på overflaten og la det tørke. Tekstilproduktene til Jotun kan også med fordel brukes til markiser, parasoller og andre typer utendørstekstiler.